Og velkommen til åpningen av denne YouTube-kanalen, Monsen og Matti sin egen kanal. Vi kan starte med å presentere oss selv. Ja, jeg jo da Mattis. Og jeg heter Jan. Og dette Annabelle. Annabelle, som datteren til Jan. Nå vi på en liten familietur, en liten søndagstur i nærområdet her hvor jeg bor, i Lørenskog. Så det dere ser bak her, det vakre Østmarka. Ja, og så skal vi ha den høytidelige åpningen av denne YouTube-kanalen. Hadde du båndet? Ja. Ja, da må vi ha snorklipping. Da vi klare for, for å klippe snora og offisielt åpne Monsen og Mattis sin YouTube-kanal. Så gudmor Annabelle. Kom igjen. Ja! Hey! Kanalen åpnet! Det bra. Skal jeg ta kniven, da? Tusen takk. Vi tenker jo at dette her skal jo bli en kanal hvor man kan få en del enklere villmarkstips. Terskelen for å komme seg ut på tur skal ikke være høy. Vi har jo vært på noen langturer og har jo noen gode historier. Kanskje vi kan legge ut noen klipp etter hvert på kule ting vi har gjort. Ja, og snakke litt kanskje om ting vi skal gjøre også. Og ting man ikke bør gjøre. Ikke minst. Skal vi få oss litt kaffe? Kaffe det viktigste på tur. Uansett, kaffe. Har du med kaffekjela? Tok du med kaffekjelen, Annabelle? Altså, jeg har ikke pakket noe. Nå koker det. Ja! Sånn. Blir det kaffe på dere? Det blir det. Det jo helt supert med bare en sånn kjapp liten tur i nærskogen på en novembersøndag, det ikke det? Jo, lett å få med seg unga. Ja. Så må man jo ikke dra på disse månedsekspedisjonene til enhver tid. Nei, det ikke lenge siden vi var på tur sist. Da gjorde vi Nordland på langs. Månedstur, august. Fint det også. Fantastisk. Det gjør du hele tiden. Ja, jeg søler det. Jeg ser det. Ja, jeg vet det. Hva skal du vise oss nå, Mattis? Nå skal vi bryte leir og blant annet rulle sammen underlaget. Og da har vi et lite triks som vi har lært oss. Vi ruller sammen underlaget på vanlig måte. Og så bare setter vi reim rundt det. Så har jeg en litt sånn avlang vanntett pakkpose som jeg har blitt veldig glad i. Jeg putter rett og slett underlaget oppi den. Her er det jo ubegrenset antall løsninger. Jeg velger denne her. Så nå har vi festet underlaget, og det vi lærte oss da vi gikk Nordland på langs, det var å rett og slett, nå ser du oppi her, er det god plass? Her var det greit å putte for eksempel lunsjen som vi skulle ha senere på dagen. Later vi som det her lunsjen. Det kan være koppen, og det kan være en ulltrøye eller en bøff eller en lue, et eller annet du trenger når du stopper opp. Putte oppi. Rull igjen. Det holder seg tørt, og ikke minst så er det veldig tilgjengelig. Og bonusen er jo at underlaget også er tørt hele turen.